Oi, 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 vi var ikke klar. Ja, det var noen gyllene skor, Øyvind. Lykke til. Da vi klare I sekretariatet. Få klokka går. Bra, keeper!
om det tom for luft her. Ja. Jo, vi vant igjen. Vi vant igjen. Ja. Det bæsj. Ja da, vi skal opp igjen I morgen, tror jeg. Det første kampen, 10-10. Kom igjen, du fett sånn!
fortsatt eldst altså. 2-0 til Glomfjord I en Allstars. Hvem hadde trodd dette her? Thank you.
minutter igjen. Ja, det var like før Hjelpen kom på skåringslista. Ja, det er bra, Peter.